starter han, får tommelen opp ifra samtlige. Katrine Mæland, så sliter de mina litt, men kommer med seeren sin litt etter litt, men det er Mæland i ledelsen nå før Helene Båtsvik og Silje René på andre tredjeplass. Og så har vi Hege, så har vi Mina. Kom igjen, Mina. Gi gass. Men det er Katrine Mæland i sin master, Higre Master, som er i ledelsen. Før Himamek, Helene Båtsvik og Silje René. Det er de tre rutinerte før de to debutantene. Hege Mæland og Mina Lindberg. Hege som fikk samboer med Vestlandsmester Geir Harald Skeie. Katrine Mæland inn mot ny passering. Så går Båtsvik i alternativ, og da kommer Pedersen opp. Og så har vi Mæland, så går vi i alternativet. Frøken Mæland, får vi si da, så lenge bare samboer. Og Mina Lunde på en femteplass. Så må de alternative, de to som ligger i teter, det er Mæland og Pedersen. Båtsvikå har Morud, og så nå kommer Båtsvikå, mine kamper nå. Og det blir, det er ikke godt å se hvem det blir.